Trond Espesheim, Den siste viking har snart premiere. Hva tenker du om serien foreløpig? Det jeg har sett når jeg har lagt voice og sånn på, at det ser smashing ut. Og at de deltakerne, de bjudar på. Er det et program der du selv kunne vært deltaker? Nei, jeg kunne ikke vært deltaker i alt det. Hvorfor ikke? Jeg er alt litt glad i å stå foran kamera. Du har jo skuespiller. Ja da, men det er noe annet. Det er noe helt annet, altså. Det er... Nei, jeg kunne aldri vært... Er det det å skulle utlevere seg selv og ikke stå bak en karakter? Ja, jeg personlig har ikke noe interesse av å utlevere meg selv. Jeg synes det er alltid overleggt, altså. Det er ikke det som fascinerer meg å stå foran kamera. Jeg tror heller ikke nødvendigvis det er det for de heller. Jeg tror det er mer det å delta på noe, være med på en sånn boble, kanskje dra vekk fra noe for en periode og gå helt inn i noe. Og så er det, tror jeg, at det går så raskt før de plutselig bare er der. Fordi de kriger jo. Vikinger, velkommen til tinget. Her skal 18 modige menn og kvinner forlate sine moderne liv for å bo, leve og kjempe som vikinger. Hva er det som måtte inn i en rolle for deg, sånn som du gjør på film? Ja, altså jeg hadde manus å forholde meg til. Jeg hadde to redaktører som skriver hele tiden. De har en rammefortelling som går, men altså det er jo utenfor hva de deltakerne gjør, hva de sier som lager historier. Og den vil jo da nødvendigvis forandre seg hele tiden. Vi ser jo at deltakerne, de sliter jo både med hygiene og får mange utfordringer, og de har ikke så mye mat. Hvordan var innspillingen for deg? Jeg luktet nok bedre. Og jeg spiste bedre. Så innspillingen for meg var helt fantastisk å være på Tyen, være der oppe med det. Altså, jeg er jo glad i fjellet. Jeg synes det var helt fantastisk. Fin periode. Kosa vett av meg. Fikk du noen gang sympati når du så deltakerne som kanskje slet litt? Nei, det har jeg bedt om det selv. Så det, nei.